Men først er det duket for høstens aller første brennpunkt. Kongen sin vaktmester sier han ble syk av stråling på kongseten. Nå krev han erstatning. Velkommen til høstens første brennpunkt. Studio vårt her i Oslo sentrum har det til felles med mange hjemme at det er rikelig med stråling her inne. Fra trådløst nettverk, mobiltelefoner og antenner av ymse slag utenfor. Faktum er at de strålegrensene som norske styresmakter følger er påvirket av sterke krefter som har interesse i at grensene er høye og ikke lave. Hvem har bestemt at det ikke er farlig? Flere mener de får helseplager av hverdagsstrålingen. Norske myndigheter sier at det ikke kan være riktig. Med utgangspunkt i all forskning som er gjort så langt, så har ikke vi noe grunnlag for å anta at det innebærer noen risiko for negative helseeffekter. Strålevernet sier Norge følger internasjonalt anerkjente grenseverdier. Det er grenser industrien og militæret har hatt betydelig innflytelse på. Dette er en reise ut i verden for å finne de som har påvirket strålegrensene. I know that these level this energy is can be harmful. I mean anybody that uses a microwave oven knows that. Well, see that wooden chair? Nobody has ever proven that wooden chair is safe. Absolutely. Nothing in the world has been proved absolutely safe. Hva snakker vi om? Mobil og trådløse nettverk, TV og andre sendere bruker de samme mikrobølgene som i en mikrobølgeovn, bare svakere. De fører til elektromagnetiske felt rundt oss. I fjor ble trådløse Trondheim innført. Overalt i sentrum kan du gå trådløst på internett, takket være svært mange små sendere plassert i byen. Etter hvert kom det meldinger om helseplager. Fylkeslegen sendte bekymringsmelding til Statens strålevern. Det er fordi at vi er kjent med at mange andre steder står foran utbygging av trådløse nettverk som skal dekke kommunene. Og fordi at vi vet at det er mennesker flere steder i landet som rapporterer om helseplager. Strålevern kom og sa ingen fare. De viste jo til de grenseverdiene som internasjonalt har vært akseptert. Statens strålevern friskmelder altså Trondheim og viser til internasjonalt anerkjente grenseverdier. Er de så anerkjent, og hvor kommer de fra? Verdens helseorganisasjon WHO har anbefalt grenseverdiene. WHO følger forskergruppen ICNIRP. Vi må til landsbygda i Italia for å finne ICNIRPs sterke mann gjennom 15 år. The countryside is lovely, isn't it? I sommerhuset møter vi Christine og Michael Repaccioli. Han er australier med aner i Italia. Repaccioli var helt sentral da ICNIRP i 1998 satte grensene for mobilstråling. Han deltar fortsatt på møtene som tidligere formann. You are called a strong man of EMF guidelines. Well, I don't know why. You know, I've been around for a long time, that's all. Maybe I'm the old man of the guidelines, but I passionately believe in science. To me, there is no research information that's been substantiated that indicates there is any effect from people being exposed below the below those standards.
Det en psykisk reaktion når folk mener de blir syke av mobil og andre lignende sendere, hevder Repacioli. To me it seems to be a psychosomatic reaction because if you put these people into a laboratory with a dark curtain in between and sit them down and have the mobile phone here and they can't see the mobile phone and you just ask them is the mobile phone on or off, they can't do any better than guess whether it's on or off. Skal vi stole på grensene til Repacioli og Iknirp? WHO gjør det, men det gjør langt fra alle. Inn i det gamle Østeuropa. Her har de tenkt på en helt annen måte om hverdagsstrålingen. Mange av landene i øst følger ikke WHO og Iknirp, men har egne strengere grenser. Mikrobølgeovnen var lenge forbudt i det tidligere Sovjetunionen. Sykehuset i Bratislava i Slovakia var blant de første som forsket på mikrobølger og elektromagnetiske felt. I Østeuropa begynte man tidlig å stille diagnosen strålesyke, noe vestlige leger fortsatt ikke gjør. Elektromagnetické pole alebo radiácia z prístrojov pravdepodobne môže byť príčinou vzniku nádorového ochorenia, ale dôkazy na to ešte neexistujú. Legene i Bratislava antar at noen av pasientene får kreft av hverdagsstrålingen. Ta a určite je treba zhodnotiť aj vplyv elektromagnetického žiarenia z niektorých prístrojov na vznik nádorových ochorení. Hvorfor Østeuropa mer bekymret enn Vesten? Mange av de østeuropeiske stråleforskerne samlet på et slott utenfor Bratislava. De mener å kunne påvise negative helseeffekter av typen mikrobølger som rundt oss hele dagen. Fra mobil, mobilens basestasjoner og trådløse nettverk. У людей есть большие проблемы со здоровьем, когда они на них влияют микроволны из мобильных телефонов. Значит, что много людей не может сосредоточиться на работу и чувствуют себя некомфортно. У них не в порядке нервная система, а чувствуют такое, что убежать. Russeren Igor Beljajev forsker på hvordan stamcellene i kroppen påvirkes av mobilbruk. Mobilen påvirker cellenes evne til å reparere seg, en av de viktigste prosessene i en menneskekropp. And we have seen that microwave exposure under conditions which we use for mobile phones, GSM and OMTs may inhibit DNA repair foci formation. And that would indicate significant disbalance between DNA damage and DNA repair and severe stress response. Forskjellen mellom øst og vest stor. Østeuropeerne mener at også stråling som ikke gir en varmeeffekt på kroppen farlig. Stikk i strid med det WHO og Iknirp sier. Iknirp, they do not recognize the data about so-called non-formal effects of microwaves. Russian National Committee or Austrian Association of Medical Doctors. They accept non-formal effects. They also believe that there is a very high possibility of risks, including risk for cancer, especially in children. Det kald krig. Norge lytteposten mot øst. Det gjelder å ha den beste teknologien. Strålegrensene blir en del av stillingskrigen mellom øst og vest. Sovjetunionen starter en svært tidlig forskning på hva mikrobølger og elektromagnetiske felt gjør med mennesket. Resultatene skremmer dem. I motsetning til Vesten setter de i øst en grense for forsvaret, en annen og strengere grense for sivile. Very early observations done late 50s or 60s. Suggested that microwaves affect negatively the health, disrupting, for example,
resulting in problems with sleep and some kind of loss of attention and some kind of problems with memory. Hvorfor ikke Norge like føre var som Østeuropa og tar konsekvensen av forskningen derfra? Det for det første litt forskjellig vekting av forskning. Stort sett så hviler man på det samme forskningsmaterialet. Men man har kanskje ikke like strenge krav til hva som skal ligge i grunn for å gjøre en grensverdisetting. Forskningen i verden omtrent delt i to. Halvparten av forskerne finner ikke negative helseeffekter. Den andre halvparten sier at det kan være effekter, men ingen sikre. Vi på Voksenkollen ved en sendemast for mobiltelefon og andre systemer. Jeg har arbeidet og bodd nabo til denne antennen i 4 år og blitt alvorlig syk av dette. Det første jeg mærket, det var at jeg fikk problemer med udslæt over hele kroppen og vondt i hovedet. Og så havde jeg i perioder voldsom hjertebank og uro i brystet. Jeg har sygdomme i centralnervesystemet, som gør at jeg slutter at puste, når jeg sover. Jeg skjønte aldrig, hvad det var. Jeg tænkte ikke på de antennerne i det hele taget. Vaktmesterjobben til Erik Dahlgaard blev mere speciell end han trodde. Han levde hele døgnet med en stor sendemast like ved. I tillegg hadde han en basestasjon for mobiltelefon inne på arbeidsstedet. Journalene hans viser at legen ikke fant noen forklaring på helseplagene. Til slutt slo han rett og slett av senderen inne. Dagen etter jeg har slått av dette, da var det helt, en helt utrolig forandring. Så jeg var ikke i tvil om at jeg har funnet kilden til problemene mine. Jeg synes ikke Telenor tar dette alvorligt. Det blir affejet med at det må være andre årsaker. For mitt vedkommende blev jeg præsenteret for at mine symptomer de kom fra flåttbitt eller kviksølvforgiftning fra tennene. Jobben han begynte i for 4 år siden har omfattende sikkerhet og omfattende taushetsplikt. Hensynet til egen og andres helse gjør at han likevel nå vil fortelle at myndigheter og bransje ikke tar problemet alvorlig. Jeg veldig overrasket over at el-overfølelsene blir sett på som en gjeng med tullinger. Det er nesten den oppfattelse jeg har fått fra det offentlige. Arbeidsstedet til Erik Dahlgaard ble målt av Telenor og det offentlige post- og teletilsynet. Strålingen han var utsatt for ligger godt innenfor grensen Statens strålevern og WHO anbefaler. Men også i WHO har det vært omstridt hvor farlig strålingen er. Alle vet at denne dagen trolig er starten på en periode med store endringer i den omstridte organisasjonen. Og årsaken kommer her. Gro Harlem Brundtland, ny generaldirektør på sin første arbeidsdag. Gro Harlem Brundtland var toppsjef i WHO. Hun er el-overfølsom og reagerer blant annet på mobiltelefoner. Under Brundtland hadde WHO et stort prosjekt for å vurdere om ICNIRPs strålegrenser fra 1998 var de riktige. Michael Repaccioli var satt til å lede prosjektet. Det var altså Repaccioli som i WHO vurderte om hans eget råd fra ICNIRP var det riktige. Gro Harlem Brundtland took a special interest in the EMF project. And in what way? Well, she was keen to know exactly what we were doing, what we were producing, how we were validating our information, and she then wanted to see all the outputs that came through. Mm. Did she ask you to be more worried about health effects? It was obvious that she was more worried about health effects than we were, or that the science was indicating. And was she wrong about this? Well, I don't think she followed the science precisely on the electromagnetic field, and that's really as far as I want to take it. Mm.
Hvad skedde? Reparcioli vandt debatten i WHO. Gro Harlem Brundtlands bekymring førte ikke til nye strålegrenser. De forblev de samme. Hvilke hensyn blev taget? Reparcioli havde haft mange kontakter. En av kontaktene var med USA, der forsvaret var specielt optaget av å beholde høye strålegrenser. At WHO, we allowed a NATO representative and someone from the US military to come along to the meetings, and they could participate in the meetings. I USA blev nogle af de første grænserne for farlig stråling satt. Grænser, som har haft betydning helt til i dag. Men hvem satte dem? Under den kalde krigen jobber USA intenst for at blive best på teknologi. Mange af de nye systemene bruger mikrobølger. En af radarekspertene, som jobber for det amerikanske forsvaret, heter John Osepchuk. Han er en varm tilhenger av mikrobølger og jobber etter hvert i det civile. John Osepchuk har i flere årtier vært en av de viktigste for å sette grenser for hva som er farlig stråling. Vi møter 84 år gamle Osepchuk i hans hjem utenfor Boston. So what's that? This is a diathermy machine. If I turn this on, I can get 100 watts of microwave power, and my wife will put this up against her shoulder. She'll sit down and it'll help heal bruises and aches and pains. It's an example of the fact that millions of people have had microwave diathermy treatments at levels, at power levels 100 times or more what the cell phone puts out covered with plastic. Osepchuk drev oprindelig med radarteknologi. Så blev han en av oppfinnerne av mikrobølgeovnen. People don't realize that the frequencies not too far from the microwave oven frequency are the ones that are used in cellular phones and wireless applications. Matter of fact, in the band, this is a potential problem where these things operate, the microwave ovens operate. We have Wi-Fi in all of these wireless applications in the same band. Mannen, som har haft betydelig indflydelse på hvad som anses som trygg stråling, har en drøm. En gang at varme op mennesker med mikrobølger. The idea being that if you had a room, when a person comes into a room, the microwaves are turned on and it heats him, but not the room walls. You could keep the house at 50 degrees Fahrenheit and yet people would still feel comfortable. And this never been studied extensively, but basically, I don't see anything unsound about the proposal. So, but it offends a lot of people right now. But maybe in the next century, it'll happen. Isn't that so to live in a form of microwave? Yeah, oven? Right. So people bring that up. I don't want to. Many be in will a microwave say, isn't oven. That dangerous? Well, see, that's one reason it's not accepted right now is that people look at microwaves as dangerous. Osepchuk begynte allerede på 50-tallet å jobbe med grenser for hva som er farlig stråling. Han gjorde det innenfor organisasjonen IEEE. Mange av grensene la føringer på ICNIRP, WHO og dermed på grensene Norge følger i dag. The IEEE develops many standards of electricity, power lines and so forth. ICNIRP has adopted these concepts. They've adopted a lot, and in recent years, in the microwave range, and not fire pot. Osepchuk var med å sette de første grensene i strålekomiteen til IEEE. Vi reiser til deres årsmøte. Vi er nå på vei til noen av verdens mektigste menn innen strålesikkerhet. Dette er IEEE, den internationale organisationen av elektroingeniører. Siden 60-tallet har de anbefalt grenser, som har blitt fulgt i store deler av verden. Ron Peterson er i dag leder
for denne avslappede gjengen i lune skjorter. The first thing that we do anyway is a survey of the literature to make sure we're aware of the current science. And the way that is done is by looking at all the literature, looking at the relevant papers, and having experts review the papers and come to a conclusion as whether or not they can any way be related to human health. Men svært lite forskning gjør IEEE bekymret. Strålekomiteen blir kritisert for å underkjenne mange av rapportene som konkluderer med negative helseeffekter. I 2006 anbefalte de å tillate høyere strålegrenser på et tidspunkt da mobilbruken i verden eksploderte. I see no reason for being afraid of devices like this or base stations provided they meet the current either the ICNIRP guidelines or the IEEE standards. So there's no reason to be afraid today. I don't know of any valid reason, no. Folks helse ikke i fare, mener strålekomiteen i IEEE. Har du noe med hvor medlemmene jobber? So we'll start to introduce the people in this room. My name is C.K. Cho, I'm from Motorola Labs. Mike Murphy, U.S. Air Force. I'm Frank, U.S. Army. Motorola. US Air Force, Nokia, Finland. Paris, US Air Force, City Base. Strålekomiteen i IEEE rett og slett gjennomsyret av bransjeinteresser. Mobilindustri og ikke minst amerikanske militære. Ledelsesbordet består av Cho fra mobilgiganten Motorola. Her Siemens, her Peterson med bakgrunn fra Bell Helikoptere og Alcatel-Lucent, og ikke minst det amerikanske luftforsvaret. I worked for Bell Labs for a number of years, and 40 years in fact. And a reason I was on a committee was to make sure that I knew what was going on the standards committees, and besides doing the engineering evaluations. And I think my employer was concerned about, is there something that's going to be coming down the line that may affect the product? And we want to know about it before it happens. Never has anybody told me what position to take on a standard, and I think that's true for almost everybody that was in that room. So it's not a problem for your integrity? I don't think it is. It may be perceived as one by others, but certainly from all the people I know that I deal with on a day-to-day basis on these committees, I certainly trust every one of them. Some people would ask, why should a Motorola man set the limit values for safety? It's not set by me. It's set by the You committee. You contributed to it. We contributed. We as a scientist, we want to make sure everything is done with the best science. But could it be a problem that so many commercial interests are sitting here in the room? I don't think that. Some people keep saying that. You know, we as a company, we want to see our customer live long and live happy to use our products. And we don't want to harm anybody. And they want to make money. Well, of course, this is a commercial, you know, this is not my business. My business is to make sure our products are safe for our customers. That's my job. Innflytelsen fra organisasjonen IEEE kan følges til ICNIRP og WHO. IEEE og ICNIRP har så å si de samme grensene for hverdagsstråling. Grenser som Norge følger. Kontakten mellom Europa og USA bekreftes av ICNIRPs sterke mann. I've been long to their committee meetings before when I was with WHO, because we invited the IEEE to participate in the international EMF project of WHO. They have liaison status with ICNIRP, that's right, because they're the two big standard-setting organizations. Now, the big difference is ICNIRP is completely independent of industry. Påvirkningen fra ICNIRP og fra USA har ikke bitt på alle. Østerrike et av mange land med lavere grense enn WHO. Salzburg fylke har en langt lavere grense. Fylkeslegen begynte selv å forske etter flere bekymringsmeldinger om at folk ble syke av mobilbasestasjoner. Also wir haben gemeinsam mit spanischen Kollegen Untersuchungen im Umfeld um zwei Basisstationen gemacht, eine Reanalyse bestehender Daten und gesehen, dass hier Expositionswirkungsbeziehungen mit verschiedenen Symptomen und der gemessenen Strahlungsintensität bestanden haben, insbesondere etwa für Müdigkeit, Kopfschmerzen
aber auch Depressionen. Strålegrensen i Salzburg flere tusen ganger lavere enn WHO og ICNIRPs anbefaling. Deres råd fra 1998 for gammelt og for dårlig håndverk, mener Oberfeldt. Zu diesem Zeitpunkt 1998 ja weltweit kein vergleichbares Papier oder keine vergleichbare Empfehlung gegeben hat. Und aus dem heraus ist es eigentlich fast verständlich, dass viele Regierungen sich auf ICNIRP abgestützt haben und auch die WHO das dann empfohlen hat. Derfor har Oberfeldt gjort en rekke egne målinger. Han også bekymret for trådløse nettverk. Die Position ist in der Höhe des Kopfes ungefähr. So. Sie? Oberfeldt måler 600 mikrowatt per kvadratmeter i klasserommet. Grensen han anbefaler bare 1 mikrowatt. Grensen fra WHO og ICNIRP, og som Norge følger, 10 millioner mikrowatt. Man sieht ganz deutlich, also man hört einen Ton, einen Pfeifton, das sind ungefähr 1,8 kHz. So, the antenna is over there. Quite strong. Much stronger than the base stations. Stråleverstingen en trådløs fasttelefon, mener Oberfeldt. Den sender samme type mikrobølger som en mobiltelefon, og sender på fullt, også når man ikke snakker. Der Wert lag im Bereich von 7,7 Milliwatt pro Quadratmeter, das sind 7700 Mikrowatt pro Quadratmeter, das ist ein extrem hoher Wert. Wichtig ist, dass den Menschen bewusst wird, dass wenn sie ein Mobiltelefon verwenden oder auch einen drahtlosen Anschluss, WLAN oder Wi-Fi oder auch schnurlose Telefone, dass sie sich Mikrowellenstrahlung aussetzen, aber nicht nur selbst, sondern auch ihre Familie, ihre Nachbarn, und dass eine chronische Belastung zu einem erhöhten Risiko für bestimmte Erkrankungen führen kann. Das sind neurodegenerative Erkrankungen, denken Sie an Parkinson oder Alzheimer, und das sind auch Erkrankungen wie etwa Hirntumoren und andere Erkrankungen. Das ist ein ernstes Problem, das wir haben. Skoler skal ikke ha trådløse nettverk, nå den offisielle anbefalingen fra Salzburg fylke. De fleste har i stedet store datarom med kabeltilknytning. Ja, eigentlich eben aus gesundheitlichen Gründen. Ich denke, die Kinder werden oder wir alle werden bestrahlt von überall, ob das Handy sind, Computer, Gameboys, alles, was die Kinder haben, muss nicht in der Schule auch noch zusätzlich eine Bestrahlung stattfinden. Norske skoler følger WHO og ICNIRP. Hverken strålevernet eller helsemyndighetene advarer mot trådløse nettverk her. Holset skole i Trondheim blant mange skoler som har trådløse nettverk. Troller med bærbare PC-er kjøres rundt. Skolen vil være fleksibel. Per dags dato så det ingen dokumentasjon på at det foreligger skadevirkninger i retning av å bruke et trådløst nettverk på den måten som vi gjør det. Vi har ikke hatt noen plager som meldt inn fra elever i det hele tatt, og dette er jo slik vi finner det rundt omkring i alle heimer hvor det har vært til stede i lang, lang tid. Arven fra USA, WHO og ICNIRP finnes altså i Trondheim. Østerrike, Schweiz, Italia, Russland og Kina har strengere grenser. Hvorfor? Die WHO basiert ihre Werte auf den Empfehlungen der ICNIRP aus dem Jahr 98. Die gelten für kurzzeitige Wärmewirkungen. Die Frage ist, warum die WHO nicht schon längst ihre Empfehlungen einschränkt, zurücknimmt und sagt, wir haben auch chronische Effekte im Niedrigdosisbereich. Und wir brauchen dringend eine Änderung dieser Werte. Das wäre ein erster Schritt. The recommendations there are very low. Very low. Yes. From Dr. Oberfeldt. Yes. What do you think about the recommendations there? Well, frankly, I think he's done a disservice to the population of Salzburg, because now they can't use
3G mobile phones and all the benefits that that brings. It seems to me that they don't care about the science. If they only care about his science, then that's their responsibility, and no one else can take responsibility for that. How will they characterize what Mr. Oberfeld has done? How will they characterize? I think he's just done them a disservice, frankly. Erik Dahlgaard mener han ble syk av stråling, blant annet fra masten like ved arbeidsstedet. Masten ligger i Voksenåsen i Oslo. Nærmeste nabo Kongsseteren. Erik Dahlgaard Hans Majestet Kongens vaktmester. Kongsseteren hadde lenge en basestasjon for mobil inne i bygningen. Den viste seg å være bare en meter fra Erik Dahlgaards arbeidsplass. Han mener den også en viktig årsak til sykdommen. Arbeid ved kongehuset underlagt omfattende taushetsplikt. Men Erik Dahlgaard ønsker å bruke lovens mulighet til å snakke om sin egen helse. Ja, jeg utsetter meg for en viss risiko for at jeg får sparket etterpå. Men jeg synes det er viktig å få satt et ansikt på eller overfølsomhed. Jeg har vært veldig forsiktig i nesten 10 måneder. Oppfordret fra arbeidsgiveren til ikke å snakke med noen om dette. Men etter hvert som jeg har sett på tausesplikten i forsvaret når det gjaldt elektromagnetisk stråling i kviksagen, så kom det frem det at der ikke er tausesplikt når det gjelder helseskade og andre ting. Erik Dahlgaard får nå jobbe på Slottet i Oslo sentrum, men har i store perioder vært helt eller delvis sykemeldt. Nylig fikk han avslag fra forsikringsselskapet etter å ha søkt om yrkesskadeerstatning. Nå reiser han kravet i trygdesystemet i stedet. Det er jo yrkesskade 24 timer i døgnet for meg som har jobbet som vaktmester med boplikt. Så det går veldig langsomt å få noen respons tilbake fra forsikringen. Men jeg håper snart det kommer noe. Men hvis du får et nei, hva gjør du da? Da er jeg tvunget til å gå videre med rettssak. Jeg har ikke noe valg. Jeg mener ikke det kan være tvil om hva som har gjort meg syk. Dahlgaard og andre mener de møter bastant motstand hos myndigheter og bransje. Telenor påberoper seg hensynet til rikets sikkerhet for å holde oversikten over mobilbasestasjonene hemmelig. Hvorfor er sikkerhets- og forsvarsinteresser opptatt av den lave strålingen? Igjen handler det om øst mot vest. Kina, Russland og mange land i Europa har en strengere grense enn Vesten. I vest har NATO-landene så å si den samme strålegrensen. I National Security Archives finner vi et notat fra 1977, skrevet av den militære etterretningen. Det hemmelige notatet forteller om flere funn i Sovjetunionen. Lav eksponering fra elektromagnetiske felt kan ha større negativ helseeffekt enn til nå antatt i Vesten. Notatet fra CIA-sjef George Bush senior til president Jimmy Carter. Bush skriver, skal vi ta hensyn til helsefaren, vil det få store økonomiske og strategiske konsekvenser. Det amerikanske forsvaret tungt inne i IAEA. Michael Murphy fra Luftforsvaret var den forrige lederen av strålekomiteen. Det handler rett og slett om at det amerikanske forsvaret storforbruker av materiell som stråler. I Luftforsvaret, i marinen og i hæren. Radio, radar, satellite communications, electronic countermeasures and you know some specialized research type of equipment. So it's quite a large spectrum of sources that we have a need to assess out there. Dagens høyteknologiske soldat utsatt for stråling fra mikrobølger hele dagen. Det gjelder både amerikanske styrker og de norske. Utstyr som stråler med både i trening hjemme og i kamp ute. Strengere strålegrenser vil påvirke operasjonene, bekrefter det amerikanske forsvaret. Anytime you're going to lower an exposure limit
like this, if you were going to do that, then you would have the impact of needing additional real estate around the source, or again, you'd have to reassess all the sources that you currently have out there. Forsvaret utsetter folk for stråling, men selv med på å sette grensene for hva som trygt. Ikke et problem, mener Forsvaret selv. The IEEE and those who are part of this group have a code of ethics that you are supposed to adhere to. You're expected to adhere to. As a professional, you have an ethical obligation to do the right thing. Not the thing that, you know, is necessarily the popular thing to do or the thing that your company tells you to do. The people that are here, they're honestly interested in doing the right thing. We want to protect people. Forsvaret har altså interesse av å tillate høye strålegrenser. Hvordan det mulig at både forsvar og industri gitt så mye makt? IEEE har hatt stor innflytelse både i USA og Europa. Påvirkningen kan følges helt til Norge. Altså, jeg ser ikke at vi skal ha noe formening om det. Vi følger Verdens helseorganisasjon. Vi følger ikke de amerikanske standardene. Men disse har hatt en betydelig innflytelse på WHO. Ja, hvordan da? Det har vært et betydelig samarbeid, en betydelig kontakt. Hvis du ser på de som sitter i ICNIRP og sitter i WHO sitt ekspertpanel, så er det mange forskere fra Europa som ikke har noen tilknytning til USA. Michael Repacioli sier ICNIRP og WHO uavhengige. Men også i ICNIRP jobber et av medlemmene i det amerikanske luftforsvaret. Repacioli ble selv kritisert for at stråleprosjektet hans i WHO ble delfinansiert av industrien. Pengene gikk gjennom sykehuset, som tidligere var hans arbeidsgiver i Australia. Royal Adelaide Hospital was the one collecting the funding, and they told us where the funds were coming from. And some money from industry. Oh yes, yes. Is this okay? This was known by WHO, but it was only on the condition that the funds were given, and that there was no that it was used by WHO as WHO saw fit. They didn't have any influence on how the funding was spent, or on any of the committees or anything like that. That was the only reason it was allowed. Some people would say that gave you an integrity problem. Well, so be it, but at WHO, you have to abide by the rules within WHO. And I'm a scientist, and if I don't agree with someone's opinion, then I give my opinion, but I won't be swayed by a special interest group because they think the science should be interpreted another way. So, could it be seen as an integrity problem? Well, someone will always perceive that. It doesn't matter what you say. For me personally, it was never a problem because I just wanted to get the truth out. ICNIRP har i mange år hatt Michael Repacioli som leder, og han anses fortsatt som ICNIRPs sterke mann. Han har innrømmet å ha jobbet for mobilbransjen flere ganger. Er da ICNIRP uavhengig? Altså, hvor kommer man fra? Og det kan du si, nå er ikke han der lenger. Men han sitter i utvalget og er fortsatt med på hvert eneste møte. Ja, det kan godt være at han er med på møtene. Han er ikke den som leder dette arbeidet lenger, som han har gjort i mange år, og det er riktig. Og det er vel den kritikken, men han er jo faktisk en av de forskerne som i sine egne resultater har funnet noe på veldig svake felt, og har publisert det. Og hvis du ser på alle de andre medlemmene, så er de fra sykehus, fra universiteter, fra forskningsinstitutter, fra helse- og strålevernsmyndigheter. Og en fra US Air Force. Ja. Er det greit? Det er en derfra som driver et laboratorium. Ja, det er greit fordi man også må ha noe av denne ingeniør- og tekniske kunnskapen inn i dette her når det gjelder hvordan vurdere eksponeringsforhold, for eksempel. Er hverdagsstrålingen farlig? Vi kan ikke gi det endelige svaret. Forskerne som peker på negative helseeffekter kan ikke slå det fast endelig. Mange rapporter peker mot sykdom ved å bo nær mobilbasestasjoner. Telenor mener de harmløse, men har til nå nektet å gi ut oversikten over hvor de er. Bransjen har aldri blitt pålagt å flytte en mast. Jeg er overrasket over
den holdning Statens strålevern har, at de ikke går ud og kontrollerer basestationer og antenne, som jeg kom og fortalte dem om. For det var uvanligt, at man har en basestation og en antenne inde i en bygning. Og så spurgte jeg ham, hvordan de udøvede kontrolfunktionen sin. Og det sagde han, at den var stort set baseret på tillid til aktørerne i markedet, Telenor og Netcom og andre. Så hvad synes du om det? Det synes jeg er uholdbart. Med det jeg har oplevet, så er det helt uacceptabelt. Hvor mange pålæg har dere til nu givet om flytting og installationer for at gøre sikkerheden bedre? Vi har vel ikke givet pålæg. Vi giver anbefalinger, generelle anbefalinger, og anbefalinger fra myndighederne bliver veldig ofte fulgt. Hvorfor er det ikke strengere at give pålæg på dette feltet? Fordi for at give pålæg, så skal du kunne dokumentere, at dette er til fare for liv og helse. Statens strålevern er under pres og tar flere og flere forsigtige forbehold. Godt hjem på deres nettsider ligger det nå advarsler. Du kan gøre en del selv for at reducere din eksponering, og det er ved at bruge handsfri løsninger på mobiltelefonen din. Ikke ha PC'en i fanget hvis du sitter og jobber med en bærbar PC. Legg en put imellom eller sæt den på et bord. Ved å tenke deg om når du plasserer den trådløse ruteren hjemme, ikke putt den på soverommet, ikke putt den på barnerommet, men putt den lengst mulig vekk fra der du har langvarig opphold. Sier ikke du nå at dette ikke er farlig, men litt farlig allikevel? Nei, det mener jeg at jeg ikke gjør. Hva sier du? Vi sier at forskning så langt ikke gir holdepunkter for å si at dette innebærer noe helseskadelige effekter. Men fordi vi også er åpne på at forskningen ennå ikke er komplett, så må vi ha en liten åpning for at det kan dukke opp noe som vi per i dag ikke vet. Dermed åpner strålevernet for usikkerhet. Samtidig kommer det i Norge og i verden flere og flere nettverk, flere og flere trådløse systemer. Omtrent halvparten av forskerne på hverdagsstrålingen i verden mener den kan ha negative helseeffekter. Resten av forskerne, bransjen og militære interesser mener derimot at det ikke finnes negative helseeffekter. Det finns norske forskere som mener mye om hvordan strålevernet forholder seg til de internasjonale. Men som ikke tør å si meningen sin i frykt for å miste både godvilje og pengestøtte til forskningsprosjekt. Snakkesalig er heller ikke Gro Harlem Brundtland om strålekampen hun kjemper som sjef for Verdens helseorganisasjon. Slottet derimot sier om vaktmester Erik Dahlgaard at de har målt strålinga på Kongsseteren, men at den var under de internasjonale grenseverdiene. Nå skal vi ta imot Telenor. Der er Bjørn Hansen. Hei, velkommen. Takk skal du ha. Stig inn. Ja, takk. Dette er altså mannen som er ansvarlig for Telenors over 10.000 basestasjoner. Du, kongens vaktmester, var ikke så veldig begeistret for svaret han fikk om at han måtte ha blitt bitt av flott eller vært forgiftet av amalgamfyllinger. Er du fornøyd med det svaret? Nei, hvis det er det svaret han har fått, så er jeg selvfølgelig ikke det. Og jeg skal være den første til å beklage hvis vi har opptrett på en måte som gjør at han føler han ikke har blitt tatt seriøst av Telenor, for det har ikke vært vår mening. Du kjører tusenvis av kilometer land og strand for å måle mobildekningen til Telenor hvert år. Hva følger han fått for Telenor dersom strålegrensen i Norge ble sett mye lavere enn det det er i dag? For oss så tror jeg ikke det ville vært noen katastrofe om den hadde vært noe strengere. Men slik programmet fremstår her med Salzburg, hvis du skal ned til en milliontedel, hvis jeg oppfattet det riktig, det er klart, det ville få konsekvenser for mobildekningen i Norge, som umulig kunne være slik den er i dag, hvis det skal ned på en milliontedel. Dere sier at basestasjonene stråler mye mindre enn det som er maks tillatte grense. Mm. Så er det snittmåling, og langtidseffekten er ikke målt. Altså, ingen som vet hva effekter det har på meg hvis jeg sitter nær en basestasjon lenge.
Telenor driver ikke aktiv forskning med å la enkeltpersoner sitte foran en basestasjon i måneder eller år for å få effekten på dette. Vi forholder oss til statens rollevern, til Verdens helseorganisasjon, og de rapportene som forskerne kommer med på dette. Mm. Bruker Telenor noe av pengene sine på å forske og finne ut om langtidsstråling fra mobil og trådløsnett er farlig? Telenor bruker ikke noen store summer på dette. Vi har ikke man har gjort det? Jo, det kan du godt si, men som det også kom fram i programmet her, hadde vi brukt store summer på det, så kunne det fort blitt galt det også. Fordi at... Hvilken troverdighet hadde det da hatt hvis Telenor hadde gått inn og sponset prosjektene? Det er jo akkurat det noe av kritikken i programmet kommer opp på. Spørs litt hva dere hadde funnet ut da. Ja, vi kan i hvert fall ikke sette noen føringer på hva resultatet skal være. Vi har brukt noen 10.000 kroner på å støtte enkelt forskningsprosjekt noen år, men vi har aldri brukt noen store summer på det. Mulig vi skulle ha gjort det. Når en bestemmer seg for at grenser skal gå her, er det utifra medisinsk omsyn, eller utifra samfunnsøkonomiske hensyn? Jeg håper jo indelig at det medisinske er med vel så mye som det tekniske er. Du håper det, men tror du det? Ja, det tror jeg. Hva har det seg at oversikten over hvor basestasjonene dere står er hemmelig? Det er to årsaker til at vi ikke har villet gå ut offentlig om det. Det ene er det konkurransemessige, og det andre er det sikkerhetsmessige. Nå har vi tatt kontakt med Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, slik at hvis vi får et signal fra dem om at vi kan gå ut med den informasjonen, så er det informasjon som vi ikke lenger vil holde hemmelig. Da vil vi gå ut med informasjon om hvor stasjonen vår ligger. Så fort vi har den informasjonen, så kommer vi til å legge den ut i form av et klikkbart kart på våre nettsider. I mellomtida så kan du se hvordan dette blir praktisert i våre naboland, også på våre nettsider. Der er nemlig all den informasjonen tilgjengelig for folk flest. Det er stadig diskusjon om norske politikere skal måtte registrere alt de har av næringsinteresser og verv i et sentralt register. Det har ikke nå kommet seg unna. Men i dag har Brennpunkt premiere på Maktbasen. Dette er en komplett oversikt over landets 12 000 folkevalgte fra storting til kommunestyre. Og hvis du går inn her, så kan du finne ut hva politikerne sysler med i tillegg til politikk. La oss se på Fabian Stang, som er ordfører i Oslo. Dette nettverkskartet her, der Stang er i midten med gult, viser hva forgreiningene har til styrer og for eksempel en voksen psykiatrisk institusjon i Oslo, et sameige på vestkanten, diverse advokatrelaterte forretninger og slike ting. Og like viktig, du kan ved å klikke på disse grå ballene her, så kan du se navnet på de han sitter i styre og stell sammen med. Vi skal se på en annen kar som er kommunepolitiker i Trondheim. Han har ikke mindre enn 58 roller og verv i tillegg til politikken. Og det er så mye at hele systemet vårt holder på å bryte sammen. Og det er nesten umulig å finne hovedpersonen selv midt inn i her. Ikke skjønner jeg at han har tid til å sysle med politikk. I januar fortalte vi om Forsvarets sal av brukte F-5 jagerfly, og at det var en styrtrik mann fra Texas som hadde fått kloa i disse. Denne saken ble klaget inn av Luftforsvaret til pressens faglige utvalg. Og da må jeg lese opp hva de sier. Vi ble ikke felt for brudd på god presseskikk, men vi fikk kritikk på ett punkt. Pressens faglige utvalg, som er klageorgan for norske medier, mener NRK Brennpunkt opptrådde kritikkverdig i en reportasje om sal av norske jagerfly. I en sekvens i reportasjen fra Rygge flystasjon ble det gjort opptak av en samtale med en kjelde, trass i at det skriftlig var avtalt at dette ikke skulle skje. Utvalget konstaterer at informasjonen ikke var av vesentlig betydning, men mener likevel NRK opptrådde i strid med Vær varsom-plakaten sitt pålegg om å klargjøre premisser i intervjusituasjoner. Slik slutter sesongens første Brennpunkt. Vi er sterkt tilbake. Følg med oss. Neste veke viser Brennpunkt det nye barnevernet fra innsida. Institusjonen Camilla bor på har tapt anbudsrunden og skal legges ned.
Jenta må flytte, men ingen vet hva det skal gjøre av henne. Kan bare gå ut nå, jeg ruser meg. En unik og sterk historie om sommeren Camilla aldri glemmer. Jeg vil bare si en ting. At det er utrolig glad dere alle. Dersom du vil være førevar i forhold til stråling, så finner du tips på Brennpunkts nettsider, nrk.no/brennpunkt. Møt Herbjørn Vassmo, Karin Fossum og flere andre kjente og ukjente forfattere i bokprogrammet rett etter ukens ekstra trekning.